Husker du Zika-viruset? Gode nyheter. Det har blitt utviklet en vaksine. Av det amerikanske forsvarsdepartementet. Betalt av amerikanske skattebetalere. Men det er ikke så mye å juble for. Forsvarsdepartementet i USA planlegger å gi bort rettighetene til videreutvikling av vaksinen til Sanofi, et privat legemiddelselskap. De kunne jo laget en avtale som sikret at de som var hardest rammet, altså fattige mennesker i Brasil, Honduras og El Salvador, fikk tilgang. Men gjorde de det? Nei. Har de avtalt at vaksinen, som langt på vei er blitt betalt av skattebetalernes penger, blir solgt til en overkommelig pris? Nei. Dette er enda et typisk eksempel på at måten vi produserer og utvikler medisiner på i dag ikke fungerer. Vi må gjøre noe. Da, kjære Karine, må jeg begynne med det åpenbare spørsmålet. Hva er Zika? Zika er et virus som overføres via mygg til mennesker, og som vanligvis gir en lett infeksjon med lette symptomer som en influensatype, men som også kan gi alvorlige fosterskader dersom en gravid kvinne får Zika-infeksjon. Det er jo veldig bra at det amerikanske forsvaret forsker på å utvikle medisiner i stedet for å forske på andre ting. Nei, altså det som har skjedd er jo at denne vaksinekandidaten ble utviklet av amerikanske forsvarsdepartementet med skattebetalernes penger. Og nå har de da besluttet å gi bort patentet på vaksinen til Sanofi, som da er et privat legemiddelselskap. Og så gir de det bort, det vil si de har gitt det bort til Sanofi. Ja, det har de faktisk gjort. Og det er, logikken i det er jo uforståelig. For det vi blir fortalt av legemiddelindustrien er at vi er nødt til å ta høye priser, fordi at i et markedskapitalistisk system så er det de høye priserne som gjør at vi kan investere i forskning. Men her er det jo ikke dem som har investert i forskning. Nei, det er det jo absolutt ikke. Dette er jo skattebetalers penger. Altså, nå er jo ikke denne vaksinen ferdig utviklet enda, så det vil jo koste noe penger å ferdigstille den, før den kan bringes på markedet. Men hovedjobben er jo allerede gjort av det amerikanske forsvarsdepartementet, og når de da overlater all videre styring til Sanofi, så har jo ikke de noen påvirkningskraft på prisen på denne produktet. Så nå kan det altså... Nå er det Sanofi som kan bestemme hvor mye det her blir å koste. Det kan de fullt og helt bestemme alene. Hvilken grunn har de til å gi en pris da som fattige mennesker i Brasil kan faktisk betale? Nei, det vil jo være altruistiske grunner, og det kan man jo se for seg at ikke er det som står aller høyest på legemiddelindustriens agenda. Mm. Altså, det aller mest sannsynlige er jo at de vil skru opp prisene på dette her, sånn at de da får til en profittmaksimering som legemiddelindustrien er kjent for. Har det her skjedd før, lignende ting? Dette er sånn, er jo et klassisk symptom på et system som ikke fungerer. Vi så jo det samme med Ebola-vaksinen, som ble utviklet av kanadiske helsemyndigheter på begynnelsen av 2000-tallet, og som da ble solgt til et legemiddelfirma, privat legemiddelfirma, og da ble liggende i skuffen, ikke ferdigstilt, sånn at man da sto uten vaksine når Ebola-epidemien brøt ut i Vest-Afrika. Mm. Ja, altså heller ikke uten en kamp. Leger uten grenser har tenkt å klage på det her. Ja. Et brev fra vårt kontor i USA. Mm-hmm. MSF objects to the grant of an exclusive patent license and urges the United States government to consider the negative impact an exclusive agreement will have on the development, affordability and availability of a Zika vaccine. Du kan lese hele brevet under her. Skal jeg lese et annet ting som er viktig her. Before granting a license on US government-owned rights, the US government should ensure that the license will ensure that the benefits of the invention will be available to the public on reasonable terms. Det står altså i amerikansk lov. Nummer 1. Når man gir bort hele lisensen til Sanofi, så er det ikke sikkert at de i det hele tatt gidder å utvikle vaksine, står det også her. Nei. Det er jo det samme som skjedde med Ebola-vaksinen, at den bare ble liggende i skuffen. Ja. Inntil epidemien brøt ut i Vest-Afrika. Men fortell meg, hvorfor i all verden skulle noen tenke at de ikke gidder å utvikle en sånn vaksine? Nei, altså, legemiddelindustrien er jo først og fremst profittstyrt.
For hvis de tenker at ikke det ligger et stort kjøpekraftig marked I den andre enden, som villig til å betale store penger for denne produktet, så gidder de ikke investere. Da satser de heller på andre ting. For example, in 2010, due to limited profitability, Sanofi decided to stop manufacturing an important antivenom to treat deadly snake bites. Der har du problemet med nøtteskall. Absolutt. Når det ikke finnes penger, så blir det heller ikke mer utvikling eller produksjon. Og så har vi fått et svar. Okay. Yeah. Thank you, Ryan. The US Army lacks the means, expertise, and authority to define affordable prices. Blah, blah. So we believe market competition among the seeker solutions can more fairly determine the availability and market for products. Han sier, med andre ord, at det markedskreftene som må få lov. Ja, altså problemet her jo at markedet I hovedsak fattige folk I slumområder I Latinamerika. Mm. At det de som har det aller største behovet for denne vaksinen. Et annet marked vil jo være turister som reiser fra rike land til Latinamerika. Og de vil I mye større grad være betalingsdyktige for en slik vaksine. Mm. Så det da vanskelig å se for seg at Sanofi, hvis de har muligheten, legger prisen lavt for å kunne gjøre vaksinen tilgjengelig for de fattige, når de kan selge den for en mye dyrere sum til rike turister. Det jeg reagerer også på at man bruker markedsargumentet her, når det helt åpenbart det offentlige som har utviklet produkter I første omgang. Det jo ikke markedsliberalisme som skjer, det jo mer sånn corporate welfare. Ok, vi ser gang på gang at behovene til pasientene, til meg og deg, til alle andre, ikke det samme som markedslogikk. Så vi får ikke de medisiner vi trenger. Karine, du sa innledningsvis at noe må gjøres. Hva det som må gjøres? Vi vanlige borgere må kreve at myndighetene sørger for et system som gjør at det utvikles medisiner til lidelser som også rammer mindre kjøpesterke grupper. Og at de medisinene blir tilgjengelige til en pris som gjør at alle kan ha tilgang. Takk for det. Det vi trenger fra deg og fra alle å følge med og informere dere. Subscribe til denne kanalen. Følg oss videre. Kom igjen. En gang til. Kom igjen. Hjelp ikke. Det du som lege. Du sa det her ikke annet.